De første rypesporene. Og de er nok ikke... De er nok rimelig dagsfersk. Så hørte jeg en del rype lengre ned. Men jeg har rifla liggende på pulken der baken. Mens jeg kommer meg opp bakken og opp på fjellet, så tenkte jeg skulle ta rifla på sekken og ha den litt mer tilgjengelig. Når jeg kommer opp her, så går jeg på noen fugler nå, så skal de få lov å leve. Her er det mye spor. Jeg kan ikke forstå hvordan den overlevde det første skuddet. Men sånn er det.
sitter rype og på forskjellige høyder og prater. Og så satt jeg lengre opp her og der er så bratt og glatt at jeg tror jeg går den veien der. Rått. Nå er det treff. Du ser vingen er knekt her. Og sneia er kjøpte der. Ingen filet som er ødelagt på denne. Så det er bra.
Jeg gikk opp en kull, et godt stykke nede, nesten nede ved vannet. Fløy oppover, så sånn høvelig hvor de satt seg. Og så Snake tok av meg skiene siste biten for å prøve å snike innpå, men jeg ser her de har fløyet, eller gått litt lengre enn jeg trodde. Men den ene sitter på 100 meter-ish oppå en stein. Og så klarer jeg ikke å få liggestilling. Så den flyr av gårde. Og så ser jeg i samme retning at jeg sitter fugl, og det kan ha vært den. Men det så ut som det var noen fugl som landet, i alle fall. Så tør jeg å anslå at det er 200 meter. Og følte at denne fuglen var så urolig. Så jeg må bare få justert sikte og få skutt. Der ligger. Skal vi se hvor hun traff. Rett gjennom halsen.